for å gjøre dette eksperimentet, så trenger vi lighter. Har jeg tre fyrstykker sånn? Tenner jeg på. Nå skal jeg lære dere hvordan man kan lage hjemmelaget Play-Doh. For å gjøre det trenger du en ildfastform. Du trenger maismel, barberskum og de konditorfargene du bruker. Jeg skal bruke mine favorittfarger, grønn og blå. Det første du må gjøre er å fylle opp masse barberskum i en bolle. Så tar du maisenna med. Sånn. Litt konditorfarge. Så er det bare til å begynne å kna deigen. Hvis du trenger det, så kan du ta i litt ekstra maisenna med. Det er en litt grisete prosess, der du har tatt på ekstra barberskum og ekstra maisenna med når du trenger det. Så har du fått deg en Play-Doh-klump som du kan lage figurer med. Du kan også gjerne lage den i flere farger, hvis du har lyst til det. Så er det bare til å bruke kreativiteten sin og lage denne figuren. Du kan for eksempel lage en superfin snømann, sånn som denne her. Og så får dere litt julestemning hjemme. Nå skal vi gjøre et forsøk som heter usynlig brannslukking. Til dette så trenger du eddik, natron eller bakepulver, en beholder, gjerne med tut, et telys og en telysholder eller et glass, en lighter. Det første vi skal gjøre, det er og tenne på lyset. Så det brenner godt. Og så skal vi blande eddik og natron. Da begynner jeg med å ta natron i bånd av beholderen min. Noe sånt. Og så tar vi eddik og heller oppi. Så. Og da bruser det veldig godt. Det neste vi skal gjøre nå er at vi skal prøve å helle herfra og oppi der. Uten å få med den væska som er i bånd. Er du klare? Ok. Skal vi se. Wow! Så dere det? At lyset, det er slukka. Skal vi se hva som skjer hvis vi prøver å tenne på en gang til? Ser dere det? Han tok ikke fyr. Men hva skjer hvis jeg, veldig forsiktig nå, for dette kan være varmt, tar ut lyset, så bare tømmer den på hodet sånn, og så prøver å tenne på noe. Der tok det like fint fyr en gang til. For å forklare hva som skjer nå, så har jeg tatt med meg et lite glass, som jeg har puttet litt natron i, og så tar vi heller litt eddik opp i det, og da vet vi hva som kommer til å skje. Sant? Da begynner det å bruse med en gang. Og grunnen til at det bruser, er at det dannes en gass som heter CO2. Eller karbondioksid. Karbondioksid er et stoff som finnes blant annet i brannslokningsapparater. Den CO2-gassen som dannes, den er tyngre enn luft. Så, når jeg lagde CO2 oppi denne, så kunne jeg helle den over lyset som om det skulle vært vann. Og da går den opp på lyset og kveler flammen. For flammen, den trenger oksygen for å brenne. Og når jeg prøvde å tenne på igjen da, så skjedde det jo ingenting. Og grunnen til det er at CO2-en, den la seg i bånd av telysholderen her. Så når jeg tok ut lyset og helte den på hodet, telysholderen altså, så tømte jeg gassen ut, og da kom luft tilbake i beholderen, og jeg kunne tenne på lyset en gang til. Lykke til!